Dette er en særdeles viktig sak, og det føler jeg at dere alle sammen er klar over og ønsker å gjøre på en best mulig og en grundig måte. Vi har fra administrasjonens side tenkt at vi ønsker en bred deltakelse, og har derfor lagt opp til en prosess med dialog og så videre. Det vi da, derfor, vi snakket mye om det tidligere i dag, noen av oss i administrasjonen, og det å klare å være i et prosjekt hvor man satser på en prosess for å komme frem til noe, i stedet for å konkludere i en tidlig fase, det er krevende. Og det er mange spørsmål som kommer opp underveis, som vi i administrasjonen senest i dag har sett i avisen og noen ting, som vi vil prøve å implementere. For dette er ikke noe som vi produserer, men det er noe som vi ønsker å være i dialog om, som vi tenker at vi skal nyttiggjøre oss vår kompetanse i administrasjonen, og vi skal nyttiggjøre oss den kompetansen og de innspillene som dere som folkevalgte har. Og derfor så har vi prøvd nå i den presentasjonen som Dag Hagge Høgen vil vise dere nå, og si noe om prosessen videre, og jeg håper også at vi da har fanget opp noen av de spørsmål og undringene som noen av dere har ytret. Fordi at vi ønsker disse spørsmål og undringene for at resultatene skal bli det optimale. Så vi håper nå at vi kan bidra til noe mer forståelse for prosessen videre, og jeg håper også at på sikt at dette vil vise seg å være en prosess som gjør at vi får de optimale løsningene. Så derfor så gir jeg ordet nå til Dag og Bøge. Takk. Et mulighetsresultat er ikke, det er derfor å åpne opp, det er ikke et ferdig produkt. Det gir ikke klare svar, og det er som sagt en invitasjon til dialog. Og nå har jeg jo sagt dette før til mange av dere, men man er jo vanlig ofte tradisjonell at administrasjonen forbereder ting, og så sitter man som politiker, så kan man si ja eller nei, eventuelt komme små justeringer. Og jeg har jo hørt siden jeg kom hit på den ene siden, at man også har vært noe misfornøyd med det, for man har ønsket å være mer involvert, ikke minst i planarbeid. Og nå har man da muligheten til dette. Hvilke muligheter blir det så som vi har knyttet til en ny skole på Veldklangen? Antallet muligheter er jo avhengig av hvor høyt man løfter blikket, hvor langt frem man ser, hvilken sammenheng man ser saken, og ikke minst hvilke begrensninger man legger på seg selv. Det avhenger også at vi klarer å skape en rolig dialog. Og her er det viktig å få med seg at på en måte alle holdninger er legitime. Det er ikke noe i veien å si at dette har vi ikke råd til, eller dette tror jeg ikke er noen god idé, men det er også kanskje mulig at man gjennom å diskutere dette, gjennom å ha en dialog om at man får med fagmiljøene, også lokalbefolkningen og politikere, for lokalbefolkningen og politikere er de samme. Man er i de samme partiene, man omgår sine venner, sin familie, man har barn på skole og så videre. Så det er det man kan snakke om, at man faktisk kan komme fram til et bedre resultat ved å diskutere muligheter først. Så er jo dette her med at en prosess bør helst ha en retning. Og da er det klart at det står politisk parti fritt og veldig hvilken retning de ønsker at ting skal ta. Men administrasjonen føler likevel at det er en fordel å kanskje prøve å legge opp i en struktur som vi tror at det kan gjøre det lettere å jobbe seg fram til en samstilling som man kanskje kan bli enig om. Og det handler litt om å jobbe på riktig nivå til riktig tid. Stille de riktige spørsmålene først, og så kanskje følge etter det som blir avlevet av de svarene man kommer fram til. Og da har vi foreslått fire spørsmål, og at hvis man klarer å besvare de spørsmålene og begynner øverst, så kan man kanskje ha kommet langt i forhold til å tenke jo, hva kunne være aktuelt i forhold til ny skole. Vi har sagt at dette med verdier, først hvilke verdier bør legges i bunn for vurderingen. Jeg skal komme tilbake til enkelte. Og så snakker vi om, men hvilke veivalg følger så av de vurderingene man gjør? Så, når man da har tenkt noe på veivalg, hva slags type skoler kan være aktuelt som er følge av disse veivalgene? Og så helt til slutt, og det er ganske viktig, hvor kan en sånn skole ligge? Vi er i en kommune med relativt god plass, og selv om det ikke er ubegrenset, så kan det ikke være sånn at det er folk som definerer hvordan skolene skal være i Erskolen. Så
sånn kan det ikke være. Derimot er det selvfølgelig interessant hvor en skole blir liggende, hva slags tomter som er aktuelle for hvor det kan være i en skole. Man først tenker på hva slags skole man skal ha. Når vi kommer tilbake til verdiene, så er det igjen dette her at verdier kan ikke rangeres hvis det heller ikke rangert. Det alle verdier som det legitim å ta, det alle hensyn det legitim å ta, og hva som viktig og hvordan det skal kombineres, det vil da opp til dere. Som jeg sier at økonomi kan, økonomi spiller alltid en rolle, men hvor viktig er økonomi? Den ytterste konsekvensen av å si at økonomien er det som heller, det er å se hvor billig kan vi prøve å få til en skole som oppfyller de krav som stilles til en skole. Det er et helt legitimt standpunkt. Så man kan også snakke om for eksempel pedagogisk faglig kvalitet i skolen. En kommune har ganske lavt utdanningsnivå. Barna her gjør det ikke bra nok på skolen. Er det sånn at du prøver å gi skolen et løft, satse på økt pedagogisk og faglig kvalitet? Og i så fall, hva slags nivå innebærer det i forhold til valget av skole? Snakker vi om store skoler, små skoler, hva slags ting skal vi legge inn i en skole. Og så er det jo sånn at skolen skal jo legges på et sted, og da blir det snakk om stedsutvikling. Det blir snakk om samfunnsnytte også. Dette er jo store offentlige bygd, de kan være en berikelse til lokalsamfunnet, men de kan også være en press på en plage avhengig av hvor de legges og hvordan de utformes. Ingenting er så irriterende som stykke offentlige bygd lagt på feil sted. Samtidig som god offentlig bygd, lagt på riktig sted, kan bidra til å styrke Bjørkelangen som et kommunesentrum. Og så har man dette med likebehandling. Det er også et vanskelig tema. Vi skal jo drive likebehandling. Samtidig er det klart at når vi bruker mye penger et sted i kommunen, så blir det mindre penger igjen andre steder i kommunen. Hva slags implikasjoner har det? Vi har brukt mye penger andre steder i kommunen tidligere, så det er ikke gitt at det er noe galt i det. Det er bare det at man skal tenke på at man har en hel befolkning å ta seg av. Og det er klart at det er noen konsekvenser hvis man brenner store deler av kruttet sitt i forhold til økonomi, et eller noen få steder. Og så har man dette med rask gjennomføring. Og det er klart at der vil man jo alltid, man ønsker jo at dette skal skje nå, og det skal skje i morgen. Og det er klart, rask gjennomføring, så sier jeg at det er viktigste, det har en sterk konsekvens. For det er klart at da er det enklest å gjøre det på et sted hvor en skole kan bygges direkte, uten at det er noe behov for regulering, avklaring, eiendomsgrenser eller noen sånne ting. Og det er klart at da blir det veldig fort sånn at det stedet der skolen ligger i dag, peker seg ut som et enkelt sted. Det kan være problemer der også, men det er klart det er noen ting som er enklere på et sted der skolen allerede er. Så har vi da dette med veivalg, og der er jo svaret avhengig av hvordan verdiene er lengst i grunn. Hvilke muligheter kan avskrives? Hva kan åpne seg? Skal for eksempel, vi har sagt at vi trenger å komme ned til 4-5 alternativer, og det kan velges å gjøres bredt. Altså man kan si at vi bør utrede 4-5 alternativer mot det gode, ikke lignende på hverandre, som gir helt forskjellige svar. Ellers så kan vi si at vi tror vi vet sånn cirka hvilken retning vi bør gå i, og da bør vi kanskje velge alternativer som ligger så nært opp til hverandre, at de gir oss muligheten til å velge innenfor den tiden vi kommer til å havne. Og så er det spørsmålet om hva skal tas med vurderingen, hva er ikke aktuelt? Og der begynner man da å kunne kanskje sjalte ut ting som man ikke synes er så aktuelle. Og så følger du da hva slags skole, hva slags bygd kan være aktuelt i forhold til dette. Og da er vi inne på det tema som er veldig rett og ofte hopper rett til når man snakker om dette. Er det sånn at man bør fortsette å ha en 1-10 skole her? Er det sånn at 8-13 skole som man forstår kan være en god idé? Altså det at man deler opp i en grunnskole og kobler ungdomsskolen sammen med den videregående. Det er det jo eksempler på. I Oslo har de gjort det. Det er også eksempler på andre steder i Norge hvor man har gjort det. Og der har man både gode erfaringer og blandet det til dårlige erfaringer. Men det er noen styrker, noen svakheter. Men det er noe som er mulig å utrede. I tillegg så kan man jo også se på, man kan jo dele ungdomsskolen og barneskolen uten å ta noe og integrere med videregående, det er mulig. Det er også mulig å tenke seg at man, når man først tar et stort grep, også ser på hvor mange skoler, for eksempel ungdomsskoler, bør det være i Erskottførland i fremtiden, at man rett og slett løfter blikket ordentlig og ser hvordan bør det være hvis vi skuer fremover.
Så da blir kanskje spørsmålet, altså, hvem skal gå på en ny skole som de bygger nå? Og så, sist men ikke minst, er det sånn at skolen bør dele bygget sitt med andre aktiviteter? Det er det mange eksempler på i Norge i dag. Det er kombinasjonen rådhus og skole. Den finnes. Det finnes kombinasjonen ungdomsskole og hotell. Det finnes til og med ungdomsskole, hotell og noen kasinolignende et annet sted i Trøndelag. Så finnes det ikke minst idrettsaktiviteter koblet til skole. Man har jo en del halver her i kommunen, men det er klart, en skole må også ha treningsfasiliteter til å drive kroppsøving. Så har det vært snakket om svømmebassen, det er et tema som kommer opp når man snakker om dette, og det er klart at et 25 meters basseng, for eksempel med stupebål og skrid og sånne ting, vil ikke være absolutt et virkelig for lokalsamfunnet. Men også dette koster jo penger selvfølgelig, så spørsmålet er hva man skal tenke på. Det er mange mulige å tenke seg andre muligheter. Kino, stor, altså et sånn storstue for kommunen, et auditorium, det er mulig å integrere bibliotek, det er mange muligheter, og det er viktig at man begynner å tenke på de, for det er på en måte nå tidspunktet her til å vurdere om dette kan være aktuelt. Og så kommer man da til slutt til det forholdet helt klart omkringer om, og det er selvfølgelig hvor en sånn skole skal ligge. Det er lagt ved noen skisser. Vi har tatt og sett kommunen til hvilken ovenifra, prøvd oss opp, og så har man sett litt på. Men hvis vi bare ser på det ovenifra, hva kunne være aktuelt å komme for en skole? Og vi har tatt litt for å illustrere også. Noen er mindre bra enn andre, noen er kanskje ikke fullt ut realiserbare. Det er helt klart forskjellige kostnader knyttet til de forskjellige. Men det er ikke så viktig nå. Det at man kan på en måte løfte blitt og tenke at ting som er akkurat som de er i dag, må ikke nødvendigvis være akkurat sånn i fremtiden. Det er ikke noe vi bare har valgt ut helt tilfellige tomter. Vi har på en måte tatt ut noen. Vi ser ikke for oss at vi skal rasere store, modere næringsområder for å bygge en skole som er eksisterende i dag. Vi tror heller ikke at det er en god løsning å legge det på et eksisterende næringsområde, for eksempel Riksrum, med tungtrafikk og logistikk og sånne ting i nærheten av skolen. Jeg tror ikke er noe mulig. Og så er det generelt sagt at man legger ikke skoler i for ulemt terreng eller bratt terreng. Og det har noe med at skole skal ha utområder, skal sikre universell utforming, tilgjengelighet for alle, og da blir det veldig forvirrende og lite praktisk å legge skoler i sterkt skjående terreng. Det krever ofte store inngrep i terrenget, som både er forvirrende og ikke nødvendig sterke. Hvis vi skal på en måte komme oss fremover her, så må det være noen premisser for prosessen på våre alternativer. Vi har rådmannen snakket om dialog, jeg vil også stresse dette, at dette må vi på en måte kunne diskutere med et åpent sinn. Så må vi ende opp et sted, så man må på en måte ha et felles ansvar om vi kommer ned med noen alternativer som kan utrede 4-5 alternativer. Og så er det noe med hvor denne beslutningen skal fattes. Hvis prosessen på dette nivået skal kunne håndteres, så anser administrasjonen å sette på hver en politisk beslutning. Det har noe med at vi skal bruke tunge kommunale midler til dette. Vi sier noe om stedsutvikling langt fremover. Hvis ikke dette er et ansvar som ligger i kommunestyret og forvaltningskapet, så er det ingenting som gjør det. Dette er jo derfor man driver politikk i en kommune, er det fordi at man kan være med på sånne beslutninger som dette. Så er det da spørsmålet, hvor føres dialogen? Der har jeg sagt en del tidligere, men vi er opptatt av at de politiske partiene selv rearbeider denne prosessen. Det er også en kort tid, og det er ikke med på kommunestyremøter og formannskapsmøter. Det er viktig at de som møter noen har forberedt i å snakke med seg og sine, og har diskutert dette internt. Det er klart at man velger sine arenaer. Det er ingen som styrer det. Noen velger media, noen kan velge lokal medvirkning. Dette velger de politiske partiene selv. Jeg registrerer at jeg har gjort en uke og lest indre den siste uken, og nå at det er noen har allerede valgt arenaer og gått ut der og har en strategi for det. Og det har vi lov til. Det er mange hensyn som må veies mot her, og dette er et ansvar som påligger administrasjonen og påligger politikerne, og se at her tar man beslutninger som vil påvirke
store deler av kommunen i overskuelig tid framover. Så dette er bare å illustrere at vi er i en innsnevringsprosess, at vi må, på en måte, vi må komme fram til noe, og at vi må ha en framdrift på det vi gjør. 4-5 alternativer, dette skal bli en politisk sak som man skal kunne vedta. Så har vi laget en tidsplan for dette. Dere får presentasjonen etterpå hvis det var noen som ikke hadde skjønt på den haven der var. Men jeg vil bare gjerne få to ord først, så går vi bare sikre og klar. Vi har fått til en orienteringsfase, helt og slett, for dette er en uvanlig måte å jobbe på. Er i kommunen, det er en måte som blir stadig vanligere, med variasjoner. Men det er at man er ikke vant til å jobbe på den måten, så vi har følt det viktig å ta en orienteringsrunde. Og det gjør at dette var, jeg var først og snakket med komité og høyeste utdanning før jul, og så lagde vi dette mulighetsnotatet, som har da blitt presentert for komiteene. Det har vært gjennom formannskapet. Så skulle vi hatt en bidragsyter, en foredragsholder, Thomas Nordahl, som skulle snakke om gode læringsmiljøer 27. februar. Han har dessverre blitt syk, og vi er ikke tilgjengelig i nær fremtid, sannsynligvis. Vi jobber med erstatning, men han får det ikke fått helt det på plass enda. Og så er vi nå på 12. mars. Og med, nå lover jeg, når vi snakker mer om på en måte mulighetsfasen, når jeg er ferdig her, dette er det siste dere får fra deg, så skal vi begynne å jobbe. Men det er jo ikke viktig at dette forankres i kommunestyret, som tross alt er det øverste organet. Så, hvor begynner vi da? Da må vi ha det her jobbet. Nå har jeg satt på en liste over møter fremover. Det er et par komitémøter, det er en formannskapsmøter, og det er et kommunestyremøte. Og det er klart at her blir det godt i det, hvordan tiden faktisk brukes på disse møtene, men vi har noen muligheter til å faktisk diskutere dette, men også muligheter til å gå tilbake til sine grupper mellom hver gang, så man rett og slett kan komme godt forberedt. Denne fasen innledes med komitémøtet 17. mars, og jeg sender ut et nytt notat, altså et dialog, altså et prosessnotat, der vi skisserer litt mer om hvordan denne veien her kan bli til. Og det vil også de av dere i kommunestyret som ikke er medlem av noen komité, vil også få denne tilsendt til den går ut sannsynligvis i morgen. Så har vi da formannskapsmøte, komitémøter og kommunestyremøter. Vi har også sagt at vi trenger å lage en referansegruppe på dette, rett og slett fordi at i dialogfasen så vil det være beslutningssaker, sånn at de signalene vi får og værelige på diskusjon til møtene kan være høyst forvirrete. Man kan risikere at folk sier veldig mye forskjellig, uten at det er noe klart hvordan man skal prioritere mellom de ulike utsagnene. Det gjør at vi har ønsket å sette sammen en referansegruppe, som da kan fungere som en redaksjonskomité i forhold til å hjelpe administrasjonen med å få til et saksframlegg som vi kan vedta i juni. Dette står det også mer om i prosessnotatet. Her er referansegruppen bredt sammensatt, kan man i hvert fall si. Nå hadde du fått en del kopiene, for det er alltid sukkert, men jeg utgår det som det skjer litt med grønt, de som da kommer fra administrasjonen. Her sitter rådmannen, og så sitter kommunalsjef for oppvekst, utdannelse og teknisk og kultur, og så sitter jeg. Og så sitter da representanter for partiene og komitémedlemmene. Så vi prøver å få dette så bredt sammensatt som mulig. Man har mulighet også der til å diskutere og bistå at administrasjonen bør lage et godt saksframlegg når vi skal vedta dette. Vi har laget en møteplan for referansegruppen. Det er mye møter i år, men det kommer til å bli lagt på dere også andre å gjøre. Men vi trenger også å kunne møte. Så vi har lagt opp til 3 møter, så vi vil holde sammen med formannskapsmøtene, fordi veldig mange av de som sitter i referansegruppen også sitter i formannskapet. Flere møter kan bli kommet, og vi vil ha avfall til de spesielt, men disse kommer da til å gå over utfallet til. Så er det da tanken at vi, når vi har kommet gjennom denne prosessen, så skal man ta da komitémøte, formannskapsmøte og kommunestyremøte i juni, hvor vi skal kunne ende opp med vedtak i kommunestyret, der vi legger 4-5 alternativ, der vi vil begynne da å utrede litt umiddelbart etter det. Jeg har sagt litt i prosessnotatet om hvordan man
kjent at vi kan jobbe med dette. Og hvis vi går bitte litt tilbake her, så ser man dette at man blant annet har to, og der ser jeg faktisk at det er ett komitémøte som jeg ikke har fått plass til der inne, for det er også et komitémøte 23. april. Det vi foreslår i praksis er at man prøver å jobbe seg med spørsmålene ovenifra og ned, og at man kanskje på det første komitémøtet tenker at man bør ha fokus rettet mot hva slags type verdivalg tenker man bør føre i forhold til ny skole, og hvilke veivalg kan følge av disse. Og man prøver å sentrere diskusjonen rundt det. Så har man da mulighet, man behøver ikke å konkludere, fordi at man vil jo på en måte ha mulighet for en oppsamling, men at man da jobber seg dit, tar den bolken først, og når man møtes igjen neste gang, kommer ned til komitémøtet senere, så har man fått tid til å tenke på dette, og så er man kanskje bedre i stand til å da snakke om hva slags skole og hvilken plassering som kan følge av dette, og hva slags type som vil man ha alternativer man ønsker å gå på. Den står det som sagt mer i prosessnotatet, og det er også klart at altså, jeg har en familie, og det er noe begrenset kapasitet til å løpe ut på møter på kveldstid, men jeg er også innforstått at de politiske partiene kan ha behov og ønske å ha behov for å snakke med noen, og da får vi si for at vi skal prøve å passe inn dette. Så, det var litt nytt i forhold til referansegruppen, og så har jeg registrert en sånn ropet til fakta, som jo alltid oppstår i en situasjon hvor man føler at man kommer inn på denne administrasjonen også, på et område der man kanskje egentlig ikke vet nok til å føle at man tar en god beslutning. Da vil man gjerne ikke mer. Og så er det da spørsmål selvfølgelig, det er et filosofisk spørsmål. Hva kan man vite, og hva må man tro og våge i forhold til? Og en av de tingene det har blitt spesielt bedt om, det er knyttet til på en måte demografi og befolkningsutvikling. Skal vi se, hva er kommunens status? Status ved utgangen av 2011 er at vi har hatt en befolkningsvekst forrige år på 1,87%, og at folkemengden i utgangen av året var 14.905 personer. Og dette vet vi. Det gjør også at vi kanskje snart nå beveger oss rundt 15.000, og vi vet jo ikke akkurat hvem det er, men det kommer jo i løpet av døren her, under 15.000, så vi burde selvfølgelig ha blomst og sånt, så vi visste hvem det var, men det vet vi da ikke. Dere kan se litt, dere får jo den også, og noen har sikkert sett den før, men her ser dere litt på døde, fødte. Kommunen har et solid fødselsoverskudd. Du er en liten utflytting, men man har jo netto innflytning til kommunen, og man får da en tilvekst på 1,87%. Hvis dere ser på den årlige tilveksten i prosent, så ser dere at den varierer. Og der er det alltid sånn at man får litt det svaret man ønsker seg. Fordi at hvis du tar liksom de siste ganske få årene, så får vi en tilvekst på over 2% i kommunen. Mens hvis du drar det bakover, så blir tilveksten, altså de fleste kurver, de jevner seg ut når det kommer mer over tid. Og dere vil også se at det går en del opp og ned. Og hvis dere sjekker knyttes til hvordan økonomien var og sånne ting, så henger ofte det veldig sammen, for det bygges lite dårlige tider, og så videre. Men dette er i hvert fall status som har kommunen i dag. Så er det da spørsmålet, hvordan vil det være i fremtiden? Og da må vi over på hva vi vet til noe vi tror. Her er det da en befolkningsutvikling i kommunen sentralt. Den er framskrevet, som det heter i statistikken. Framskrevet betyr at man har noen variabler, noen tall. For eksempel å se på hva har befolkningsutviklingen vært de siste årene, hvordan har innflytningen vært og så videre. Og så tenker man seg det at men hvis de fortsetter i fremtiden, litt som de har vært nå, hva blir konsekvensen av det? Og så gjør de fleste noen justeringer, jeg kan ikke akkurat si hva som er gjort, men for eksempel så gjør det i forhold til noen nasjonale tall, faller opp på befolkning og så videre. Det gjør, hvis dere ser på listen her, så ser dere at når ved inngangen av 2012 så var man da nesten 15.000, og så ser man her at hvis man beveger seg over de neste 10 årene, så antar man at man vil komme opp i mellom 17.000 og 18.000.
innbyggere i Aurskog-Grønland. Og da var det registrert, ja, for noen har sagt at de gjerne liker oss som kjører 20 år i programmetiden, og det vil jeg gjerne også, men det er det altså ikke som det. Usikkerheten blir så stor når man kommer mer enn 10 år fram i tiden, at det blir veldig tenkt på et tall. For da kan man, det er selvfølgelig noe vanskelig, jeg kan også gå inn i Excel, og så kan jeg tegne denne kurven, men den fortsetter helt opp til den gamle ordfører som gjør det her, og så vil jo den bli det, men om det blir viktig, blir da veldig, veldig usikkert. Og det har jo noe med at det er så mye som kan forandre seg over tid. Man kan jo for eksempel tenke seg det. Hva skjer når man får ny bru over Fettsund, kompveien blir utvidet, og man får ny vei, så den får mye bedre. Kanskje det blir da, fordi at man sier jo det at Romerike skal jo ta imot 400 000 mennesker i løpet av de neste 30 årene. Og vi er jo de som har best plass her. Så det er klart å tenke at man kunne få en, på en måte en større mulighet, hvis man ønsket det, til å, eller faktisk et større ansvar for å bygge nye områder. Det kan jo godt hende. Samtidig så produserer jo vi mye mat, altså de har store jordbruksområder, og der er jordvernet sterk, så det er et spørsmål kanskje om man tenker annerledes. For per i dag så er signalene veldig sterke. Signalene er at man skal bare bygge ut tettsteder, man skal verne jorda, og man skal ha en kontrollert befolkningsvekst. Og det er klart, da kan det ikke bygge så fort, for det er ikke så mye områder rundt tettstedene våre som ikke er jordbruksland. Så da må man kanskje tenke helt annerledes. I tillegg så kan økonomien endre seg veldig, og så videre, som gjør at usikkerheten blir stor. Man tror, når man snakker i et sånn 10-årsperspektiv, så tror man at der tar man ikke helt feil. Men det blir også her, så hvis dere går inn på yr, og det ser sånn, så kan dere gå nederst og være på og når de melder været, så ser vi en sånn kurve, og da ser vi at det er usikkerhet i den kurven blir større og større i flere dager, og når det kommer 5-6 dager fram i tid, så vet de egentlig ikke om det blir regn eller snø. Og litt sånn er det her også. Så er det noen spørsmål. Ja, og dette er en annen ting. Man gjør alltid flere alternativer. Dette som er lagt inn her, det som kalles middels nasjonal vekst. Du kan også tenke deg høy nasjonalvekst og lav nasjonalvekst. Og hvis man ser da på middels nasjonalvekst, så kan man bryte dette ned på årsgrupper, og så ser man det, hvis vi nå skal vi tenke, hvis man da tar 6-15, så er man jo i barne- og ungdomsskolealderen. Og da ser man jo det, at hvis man ser her, og dette er kommunen totalt, så ser man her på 60-tall, 1200 nå, 1300 nå, 1350, 1390, 1409, 1415, 1570, der har vi en økning. Så ser vi her, nesten 600, der går det faktisk litt ned, dette er på folkeskoleåret, og så øker det igjen der, på ungdomsskolenivå. Og så ser man også på videregående nivå, at det er relativt stabilt. Og dette er da med den framskrivningen som er tenkt. Og så er det som jeg sa, at dette tar jo da ikke høyde for parallellforskyvninger av kurven der plutselig skjer noe. Hvis man plutselig ønsker at det skal bygges 10.000 nye boliger her i kommunen, så vil selvfølgelig denne kurven bli helt lav. Men det vet vi ikke noe om, så det kan vi ikke planlegge for her i dag. I det øyeblikket, nå er det jo tre traséer for høyhastighetstog til Stockholm. Og ett av dem går tvers gjennom kommunen med foreslått, kanskje jeg vet ikke om alle har fått med seg det, med foreslått stasjon i Bjørkelangen. I det øyeblikket, det vi vet at hvis så skulle skje, så må vi begynne å jobbe med ny kommuneplan dag etter. For da vil på en måte, da vil spillereglene ha fullstendig endret seg i forhold til hva som er mulig og ikke mulig her i kommunen. Og så var jeg litt sånn, jeg var inne på noe som heter kommunemonitor. Og de, oi, oi, nå virker den. Ja, og der er kommunemonitor, og de har da gjort en litt, de har gjort en litt mer framskrivning enn SSB har gjort, de er jo faktisk oppe i 2036, de 10 årene, og der ser vi at de har skrevet fram en sånn kurve, sånn cirka, og der ser vi fortsatt at man liksom passert 2000 og 30, så er man over 20.000, og det er også en relativt sånn overrask og konservativ vekst. Og så er det klart at hva henger noen annen befolkningsvekst sammen med? Den henger jo sammen med boligbygging. Fordi at de som kommer skal bo et sted. Og det som har vært trend i Norge har jo vært at hvis vi har den samme boligmassen, så får vi færre og færre innbyggere.
Og årsaken til dette at det flere og flere som bor i enkelthusholdninger, og det flere og flere som har stor plass. Ikke sant? Når man før kunne gitt en gård, kanskje hadde seks barn og en gammel tante, så bor man der nå to barn, så det er bare to igjen. Sånn at det er man bor større enn man bor før, og det gjør også at det må bygge en god del for faktisk å oppholde den mengden innbyggere vi har. Og så ser vi da litt, hva har skjedd? Hvis vi ser på 2008, 2009, 2010, 2011, så ser vi at vi ligger rundt 100 boenheter ferdigstilte. Og dette er jo det vi vet. Og så 153 år. Så jeg satt et tall i karakter 123, og det var det boligbyggeprogrammet vårt sa. Og så har vi da et program for boligbygging. Og da har jeg sagt at disse er røde tall, for dette er noe vi tror. Dette er ikke noe vi vet. Og det som er viktig, er at det står det noe om i prosessmåttet, er jo det at det er jo ikke vi som bygger. Så når kommunen, dere har vet absolutt hva dere vil, hvis ikke private utbyggere faktisk har lyst til å levere inn byggsøknader og bygge, så blir jo ikke dette gjort. Sånn at kommunen har veldig få virkemidler. Det vi kan gjøre er at vi kan begrense boligbygging som vi ønsker, og si nei til reguleringsplaner, vi kan da være på enkelte områder. Men hvis kommunen har stilt med områder til boligbygging i kommuneplanen, og man godkjenner reguleringsplanen, så er det måtte resten opp til de private utbyggingene som faktisk bygger. Og da blir det sånn at vi på en måte må se bakover og se hva som har skjedd, for det er ikke nødvendig det som skjer. Og så ser vi da at her ligger jo, her skal du jo, 2012 skal bygges masse i 2012. Den boligbyggeprogrammen oppdaterer jobber forresten, så dette er fra forrige oppdatering som var i fjor sommer. Og så ser vi det at det blir færre og færre, det ser litt sånn semmelig ut, men det kommer ut i, på slutten her, så er det bygges masse. Og det er klart at det har en annen årsak, og det er jo fordi at de som skal bygge noe om 8-10 år har ikke nødvendigvis bestemt seg for å bygge det enda. Dette er jo når vi har kontakt med utbyggere, ting de har planlagt i den perioden, og mange er ikke så planlagte. Så at vi ikke vet om mer enn 48 boliger i 2021, betyr ikke det at det blir bygd 48 boliger. Det betyr at det ikke skal være planlagt, og det kan komme da mer senere. Og så er det jo sånn, vi har jo blitt bedt om å stille med tall. Og det er veldig mange tall vi kan stille med, vi vil gjerne være med denne diskusjonen, men man kan altså finne med tall for å finne akkurat hva man vil, og man vet alltid hva det betyr. Og så fant jeg at skal jeg bare illustrere det ved et poeng, og det er at jeg vet ikke hvordan jeg skal lese denne, men i forhold til denne, så er altså innbyggingen her som Hørland mye fattigere enn de sørre fetter her. Og jeg vet ikke om dere oppfatter det så mye fattigere enn de sørre fetter. Men det er klart, disse tallene er jo funnet et sted. Og så er det et spørsmål, hva skal vi lese av det? Er det sånn at vi har så mye bedre der? Det er så mye mer penger. Det vet ikke jeg om vi har. Sånn at vi kan gjerne finne tall og bistå med tall i diskusjonen, men det er også viktig å tenke på at vi klarer ikke å løse problemene ved å finne statistikk. Altså, vi kan bistå, vi kan gjøre avgjørelser, men vi klarer ikke det å finne bare løsningen bare ved at tallene er godt nok, og så finnes det et fasitsvar med to strekninger. Da er jeg egentlig bare for å illustrere det. Og der er jeg ved slutten av min presentasjon. En skole skal vi få. Jeg håper det blir en spennende prosess. Vi er der med på den. Prosessnotat går nå som sagt ut. Dere får denne presentasjonen. Som delvekt i prosessnotatet så legger jeg ned med flere tall. Vi har da SSP-tall som er oppdatert. Boligbyggeprogrammet vårt er oppdatert. Og så er det sånn at i kommunen så ble det gjort et større konsulentarbeid i 2008 i forbindelse med utbyggingstak, der vi har en del tall som også er fremskrevet. Dette er et ganske kostbart arbeid, og det betyr også at i forbindelse med prosessen vi skal ha nå for skole, så kommer vi til å gjøre dette arbeidet igjen. Men det er ikke helt tid til å gjøre det enda, for det er ikke sikkert vi stiller de riktige spørsmålene, og da blir veldig mye penger kastet ut av vinduet. Og det går på er deres aggregerte tall i kommunen. Vi har kontaktet SSB, for jeg har ikke spurt akkurat det spørsmålet før, for jeg har ikke akkurat tatt den problemstillingen. Men SSB gir da ikke ut tall per skolekrets i forhold til fremskrivning av antall barn og så videre. Det gjør det ikke, så da må du ha et privat konsulentselskap som gjør det av en annen vei. Og det skal vi selvfølgelig gjøre i prosessen, men vi har ikke gjort det nå igjen. Derimot så legger jeg ved at tallene vi har fra 2008, det er en sånn vi gjort, det er gjort.